Hallo. Jeg prater med en fra Antisimex. Jeg kom på en lur idé angående hvordan du skal drepe rotter. På en veldig fin metode. Jeg har en liten boks. En treboks jeg har fått en til designeren. Og så lager du et lite hull i den. Så en rotter kan komme inn. Og så har vi et barberblad som ligger tvers over midt i boksen. Så kommer rotta ble nysgjerrig på deg, ikke vel? Så går han inn, så kikker han. Tenker han, faen heller, her er det ikke noe ost. Og da dreper rotta seg selv. Men det tror jeg er veldig bra. Veldig lur i det. Yes.